I dag så skal vi se hvordan vi kan lage stråler, eller hvordan vi kan lage på en måte ringer. Og særlig det her med stråler er jo mye brukt for eksempel i propaganda, fordi at det samler jo på en måte fokus rundt en ting. Vi kan starte med dette. Starter jeg bare med å lage et dokument, så kan det være lurt å gå litt ned på størrelsen, slik at man ser dokumentet. Og så skal vi velge et verktøy som ligger her oppe. Dere ser antageligvis Line Segment Tool, en sånn linje som ligger her oppe under penneverktøyet. Men vi skal velge det nederste verktøyet, Polar Grid Tool. Sier jeg det litt god plass her. Og da ser vi at hos meg så er det allerede stråler. Men hvis dere ikke har stråler, så kan dere styre det her med piltastene. For det er jo fire piltaster. Nå fjerner jeg strålene. Og da ser man, hvis man trykker opp og ned pil, så får man flere eller mindre med ringer. Hvis man trykker høyre og venstre pil, og trykker jeg høyre pil, da får jeg flere og flere stråler. Og hvis man har lyst til å flytte på selve punktet, altså flytte på hele mens man holder på, for dette her gjelder å ikke slippe musknappen mens man holder på, så kan man trykke da på space-knappen, den lange knappen. Nå synes jeg at det ble ganske bra. Nå skal jeg bare fjerne her borte, se at det ligger en stroke på min. Og så skal jeg fargelegge den her. Da går jeg opp på Object, går jeg ned på Live Paint, og så tar jeg Make. Object, Live Paint, Make. Så må jeg gå under der dere vanligvis finner Shape Builder Tool, så er det noe som heter Live Paint Bucket. Det er rett og slett en malingsbøtte som man da kan, nå skal jeg velge en rødfarge. Nå klikker jeg inn her, så velger jeg en litt lys rødfarge. Så bare klikker jeg meg rundt. Det som kan være en utfordring, det er at det er ikke alltid at disse strålene går opp. Akkurat nå så var jeg heldig, sånn at det ble akkurat riktig antall. Det som kan være hjelpe, det er å se på når du lager sirkelen, at det ser mest mulig symmetrisk ut. Når det er helt symmetrisk, så går det opp i riktig antall. Så skal vi ta og gjøre om litt på fargen. En litt mørkere variant, som vi da tar og lager. Variant sånn på. Når man er ferdig med strålene sånn, så kan man for eksempel gå inn i lagmenyen. Så kan man lage et nytt lag. Lager man ved å trykke på Create New Layer, arka her nede. Da kan man dra det til bakerst. Så tar jeg og fjerner, bare trykker på øyet her, på det første laget, fordi det kan være greit å se. Det jeg skal lage nå er bare rett og slett en, jeg lager et objekt sånn. Så går jeg inn i Swatches, som ligger her oppe. Velger gul. Så går jeg ned til Gradient her. Og så skal jeg velge det som heter Radial Gradient.
Og da ser man at man får en, ja, det som kalles en radial, altså at en rund gradient. Det jeg ønsker å gjøre her, når jeg ser på denne gradienten, er at her har jeg en del farger som jeg ønsker å bli kvitt. Da kan jeg trykke på fargene, og så trykke på dette søppelbøtte-symbolet på siden. Hvis man ønsker å endre en farge, gangen på en farge, så kan man da dobbeltklikke her på sidene. Nå ønsker jeg å ha de fargene her, så jeg kommer ikke til å gjøre dem her. Men nå har jeg fått den gradienten jeg ønsker. Da går jeg tilbake til Layers-panelet. Jeg trykker på denne gradienten som jeg har lagd. Så skal jeg gå... Det jeg da skal gjøre er at jeg skal gå opp til noe som ligger her, som heter Transparency. Hvis dere ikke finner Transparency, så går dere opp på Window og går ned til Transparency her nede. Window Transparency. Men jeg går opp til Transparency, og da ser vi at vi har akkurat som i... Da må jeg bare passe på at jeg er på riktig lag. Da må jeg trykke på det laget som jeg, hvor strålene ligger. Så går jeg opp her, og da skal jeg også velge med pila mi, sånn at jeg har valgt strålene. Og da skal jeg velge, da kan jeg prøve ut, da er det en som heter Multiply. Som vi ser her, da ser vi jo allerede strålene. Den som kanskje fungerer ofte enda bedre er en som heter Soft Light. Og da ser vi at vi nå fornemmer strålene veldig, og... Hvis jeg trykker ut her nå, så ser vi at vi har fått en ganske fin strålefasong. Og her kan man jo leke seg videre, bare sånt lite tips. Man kan for eksempel ta, sånn som her, så har jeg en tekstur, et gammelt ark. Som jeg da kan for eksempel si at jeg ville lime inn den på at jeg lager et lag til. Det kan jeg jo legge helt nederst. Så limer jeg inn denne teksturen. Skal vi se, nå tok jeg feil. Da skal jeg bare... Et annet tips her på... Akkurat som jeg viste i sted, så kan man da slå av og på disse forskjellige formene. Man kan også, til høyre for øyet, så kan man da krysse ut... Nå låser jeg de to første lagene. Da er det bare det laget her som er aktivt. Legger jeg det nederst. Og så gir jeg for seg alt ettersom hva jeg ønsker. Men da hvis jeg nå går litt nærmere, så vil vi se at da ligger en ganske fin tekstur, ikke sant, i det her. Hvis man ønsker at det skal se litt sånn old fashion ut. En annen ting man kan gjøre, hvis man ønsker, sånn som nå, så kunne det jo være at jeg ønsket og ta bort dette gradient-laget, og bare ha det første laget, eller bare ha arket, hvis jeg ønsker en sånn old-school grunge-størrelse. Og da kunne man jo gått opp på her hvor vi i sted jobbet med, hvis dere husker her, så tok vi soft light, og da kunne det for eksempel passe bedre med det som kanskje er multiply, og så heller gå ned på opacityen. Sånn. Skal vi se på... Og da ser vi... Da vil vi se nå... Når vi trykker sånn, så vil vi da ha en helt annen feeling. Men her kan dere altså hoppe imellom for å lage... Og her også ser vi en hvor vi har brukt da denne sirkelen, og da brukte man opp og ned pilen. Høyre og venstre pil, så får man stråler. Så. Da får jeg ha lykke til, da håper jeg dere får til det her bra, og får det her til å funke, så lykke til!